hei, hei, hei. Hjertelig velkommen til et nytt Sportsklubben, og det synes i hvert fall jeg at er relativt hyggelig. Og det var ikke gitt at hele gjengen skulle være samlet her igjen, for jeg frykta både dødsfall og det som verre var sist etter at du dro på date med Eriks søster. Men vi er forsonet, og gode venner, og du er i storslag! Ja! Ja! Hva sa du når vignetten gikk? Faen, jeg må pisse. Ja, det var også, så er jeg syk. Feber og hals og hele pakka. Men jeg dro meg opp av senga i dag og kom meg hit. For en martyr du er. Ja. Jeg er helt syk. Hva gjør man ikke for gode venner? Ja, og det forstår jo ikke Ida. Ikke deg. Nei. Han snakket til meg nå, han så på meg. Det var helt Martin og Ida tenkte jeg på. Ikke deg. Var det jeg ikke men du forstår ikke at menn blir jo mye sykere enn en kvinner. Det er jo åpenbart. Men du, det er faktisk... Altså, det nei, den diskusjonen tror jeg vi bare... Det har vært en sak på, at det er faktisk, det er ikke piss. Symptomene rammer hardere på menn når de blir syke. Det er jeg 100% sikker på. Det er ikke noen psykisk greie. Jeg har et tempo i livet mitt som er enormt, og som går dere en høy gang alle sammen. Det vet dere, det er ikke noe vits å diskutere på den gang. Du vet hvertfall det. Kanskje ikke du vil vet litt. Ja, men er det sympati du vil ha? Ja. Ja, det får du ikke. Vet du hva, jeg har prøvd å få litt sympati fra flere nå, både i går ikke, det er ikke tempo i livet når du bruker 8,5 år på å ta fagprøven. Da vet jeg, da er det slow motion. Jeg har ikke brukt 8,5 år på det. Jeg har brukt akkurat like lang tid som jeg skal. Jeg hadde 2 år pause bare. Ja, ok, så har jeg blitt lengre tid da enn du skal. Må du ta en pust i bakken for å fylle. Nei, jeg synes du klarer deg bra, Erik. Takk. Du er veldig flink. Men vet du hva, du har vært ute og reist. Det har jeg. Det er ganske sykt, for vi har jo elsket å finne folk som ligner på Erik Follestad i dette programmet. Og for en tid tilbake så fant Mats Hansen en som lignet noe voldsomt. Se på der. Det er keeperen til Ehrenfeen. Ja. Og han synes jeg så litt kjent ut. Ok. Tror du jeg kunne reist den og tatt på meg liksom Ehrenfeen treningsdrakta og gått inn på trenings... Det er neste Sportsklubbens reportasjereise. Ja. Bare lata som. Det var helt nydelig. Ja, det var veldig bra. Og vet dere hva? Det ble Sportsklubbens neste reportasjereise. Og Jan er på plass. Jan er på plass, tror jeg. Hvis vi går inn her. Jan! Hey, buddy. What's up? Hey, man. You good? Yeah, you? Yeah, good. Yeah, it's gonna be fun. Yeah, man. It's gonna be a lot of fun. A lot of fun. It's gonna be amazing. You look the same? Almost. Pretty much. You gotta teach me how to be Jan. I'm not superstitious. No, you're not? No, no. The only footballer that's not superstitious. Come on! Hello. Ja, det her blir jo helt... Nå ser jeg jo... Det blir så bra i den her. Det blir klasse også. Ja. Du ser bra i den da. Ja, du ser som en keeper. Ja, du har gjort jobben da. I'm done. That's finished. And a piece of chicken. One piece of chicken? Yeah. You're a lefty. I'm a left, yeah. Doesn't matter. Nei, det er jo fryktelig litt, da. Ja, det er jo ikke det. Se, ja. You gotta learn me some swearing and Dutch. It's just the best. Usually, it's actually... Fuck. Verdomme. What's that? Verdomme. Verdomme? Yeah. Verdomme. Verdomme. Yeah. This is where you're gonna play one day. That's right? That's the goal. That's the goal. Or you. Huh? Or me, yeah. We are gonna play here someday. We're gonna play here. Jan, je bent je handschoenen vergeten. Ah, bedankt. Alsjeblieft. Hé, hey Jan. Je hebt een interview, hè, over 15 minuten. Oké, prima. Top. Nå har jeg fullført Jan-skolen, og nå skal jeg opp til eksamen. Nå skal jeg sette meg inn i bilen til moren hans, og så skal jeg se hvor lang tid det tar før hun oppdager at det ikke er Jan, men Erik fra Norge. Hoi, ma'am. Hi, jongen. I'm lekker trained? Ja. Good. Beginnen. Oh, sorry, but you're not my son.
Oh no, I'm Eric. Sorry. You're on the wrong car. Nei. Nydelig. Du, jeg trodde du skulle gjøre andre ting når du skulle til Nederland. Her har du levert. Det ble ikke bra, det. Nei, det må jeg si, altså. Sterk inn til mora der. Hva sa du? Hei, hva betyr det? Oi, mam. Oi, mam. Det er hei, mamma. Og så hørte jeg hørte bare trening inni det. En del er ganske likt norsk, ja. Så hørte jeg bare trening inni der, så sa jeg bare ja. Så, nei, det var kult. Jævla kult å... Kan jeg spørre om en ting? Ja. Her har du levert et gang, bare så det jeg har sagt, men... Jeg så jo på Insta-storyen og sånn at du pakket ned handsker og fotballsko, at nå skulle du virkelig levere. Ja, ja. Er det klippet bort, eller? Det er klippet bort, ja. Ok, for du trente med dem? Nei, vi fikk jo beskjed om at vi skulle trene. Ja. Morten og sånn, og Jan hadde jo, de hadde jo ordnet det med treneren, og så hadde han vist en fryktelig dårlig dag i går, da. Så da fikk vi kontrabeskjed på morgenen. Så, og du skal si at det er ikke Edwin van de Sar som er dobbelthengeren din her. Nei, det er ikke. Det er jo en fyr som er litt, står litt bak i køen. Ja, men det var Morten som hadde, Morten Thorsby altså, som hadde tatt hele greia da, og han er jo stor han står fremme i køen faktisk. Hæ? Han står fremme i køen han. Ja, ja, han er faktisk en av de beste gutta. Imponerende av Erika, eller? Ja, og så var jo Martin Nødegård med. Ja, og han er jo litt... Det er en nydelig type, det. Ja. Nei, jeg visste jo ikke hvem noen av de andre var. Nei. Jeg vet ikke... Det var gøy å se en fotballspiller du kjente. Ja, det er så artig. Ja. Det er men det er ikke hvilken som helst klubb. Nei. Det må vi ikke glemme. Nei. Det er ikke Mjøndalen der, altså. Det er jeg klar over, faktisk, ja. Nei, det må jeg rett og slett si. Ja, meget godt levert. Ja, Erik. Så heretter, hver gang vi finner en som ligner, Erik må ut og reise. Ja, det er, vi hadde jo ikke en roer her i fjor høst. Jo. Nei, jeg orker ikke å ro. Kan jeg seriøst gå og pisse? Ja, gå og pisse. Ja. Kan vi kjøre videre da, eller skal vi... Må vi vente? Jeg skal bare gjemme oss. Ja, han har ikke humør. Han har ikke humør i dag. Skal vi prøve, hvis vi bare gjemmer oss bak her nå, hva er reaksjonen hans? Skal vi bare prøve for mors skyld? Hvis vi gjemmer oss, hva er reaksjonen hans da? Bare... Jeg har ikke... Det er målløs. Hvorfor visste ikke noe her du, eller? Nå skjønte jeg hvorfor han ville ha dette først. Skal krangle så fælt med meg. Hello, Jan. Hey. Welcome. Thank you. Yeah, he's supposed to say that, though, but... Å, fy faen. This is the best moment of my life. That's good to hear. That's good to hear. How did this happen? Yeah. We... I think it all started with him. Yeah. I played FIFA. You played FIFA? I got you in the... In the pack. Package, yeah. Yeah, so that's how it all started. And then we just... yesterday... Visste du det? Om jeg visste det? Tror du jeg visste det? Altså, se på det her da! Oh. Brødre. Oh, ok. So, we take it in Norwegian first. Erik har rett og slett, får jeg beskjed på øret, hentet Jan på flyplassen i morges. Ja. Jeg var på Gardermoen. Plukket opp en kamerat. Ok, dette er det sterkeste noen har levert noen gang. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Du har ikke sett i fanget. Ja, jeg har sett her. But do you know any Norwegian now? No. Vi må lære den da. We gotta teach you some, you teach me fordommer. Fordommer. Yeah. Yesterday, so... I can teach you some Erik thing.
Er det kødd? Yeah, try that. Er det kødd? I have to ask you, Jan, how's the last 24 hours been? Because you're not very famous in Norway yet. Yet, yet. But tell me, how was it to meet Eric yesterday? And well, yeah. Of course, I knew he was coming yesterday. So, yeah, we met up at the club in the morning, like you just saw. And yeah, I pretty much... I'm sorry, but... Took him for the villa. But we just found out like yesterday that it would be so cool if you could come. Yeah. And then they got their day off. Then yeah, we luckily had our day off, so then we arranged that, so we just booked that I could come. And then I picked them up. Går det bra med dere? For det program der har blitt. So yeah, now I'm here for 3 hours in Norway. Yeah, so he's here for 4 hours. And then I'm flying back. So I'm so lost of words. Oh. Mr. Jan Beckham, altså, from Heerenveen. Huh? Brothers. Brothers. The funny thing, I'm just gonna... His mom actually looks a bit like my mom. Really? Yeah. Yeah. Where's she? She's not coming. I mean, not yet. Next show. She's not here yet. No. Yeah, she's coming. Dette er det rareste jeg noen gang, beste og rareste jeg noen gang opplevd. Ja, da har vi kommet til det punktet i programmet der du skal ha med et klipp. Det er helt riktig. Og nå overlater jeg egentlig bare ordet til broren min, Jan. Take it away. Well, I've been watching the show lately, and I've noticed that Ida has this strange thing. So. Det blir ikke mindre flaske. Du sitter og så, ja, sånn, og så snakker litt. Det må jo være, jeg vet ikke, en sånn støtte. Good observation, Jan. Good observation. Nice job. Very good. Well done. Men jeg har faktisk fått mange kommentarer på det. Sånn, ja, nå gjør du igjen. Det er som pen til Jon Almen. Ja, sikkert. Du har flaske. Jeg bare ikke, men det er mange som har lagt merke til det. Du må ha noe sånn å holde i, du. Ja, kanskje jeg må det. Ja, så tar vi det bort da. Sånn. Apropos Mats, så er det din del av programmet når du skal presentere klipp. Ja, for det skal handle om sport først og fremst, ikke om oss selv, det klippet her. Ja. Der ja, og vi skal... Der ja. Vi skal til et TV-program der det viser et stavsprangklipp, hvor stavhopperen da river fordi han har for stor penis. Og når man da kommer tilbake til studio, så er det en av deltakerne som virker å sitte og bli sittende og dagdrømme om denne store penisen. Skjerp deg! For du er single. Her har vi begynt å prate for lengst. Du sitter bare i en egen verden. Hva har du tenkt på her? Her har Ida hjertet i hånden. For, ja. Nei, det må vel være sånn. Det ser i hvert fall ut som det stemmer det du sa. Ja, for det, altså, det snakkes mye om en stor penis. Ja. Vi kommer tilbake igjen, og du klarer ikke å fokusere. Nei. Det er greit at du er single, men du må gjøre jobben her. Ja, ja, men den er grei. Da... Enig? Jan? Folle? We agree. Yeah. We agree. Yeah. Nå synes jeg det mye, liker ikke så mye fokus på meg. Jo, men det der er jo, du sitter jo nesten i 10 sekunder, og helt, og så... Ja, du ser det også. Nei, det gjorde jeg ikke da. Jo, biter, det gjorde jeg ikke. Okay, kan vi få opp det klippet igjen? Og så biter det seg leppa. Ja, få opp det klippet igjen. Få det en del. Hvis jeg slikker meg rundt munnen, da... Der kom det, ja. Måtte vete reppene litt. Ja. Jeg har ikke noe forsvar, fordi jeg husker det ikke, så jeg bare sier at det du sier, det stemmer. Ja. Ja. Og nå er det den tredje tingen, at du begynner å rote veldig med håret ditt, som er usikker. Ja. Ja, men det er jo altså, tydelig at det er tegn på usikkerhet. Tror du ikke det? Det der er tegn på kåthet, først og fremst. Ja. Du sa det til slutt. Ja, du ventet lenge med å si det, men det dukket opp. Da kan vi gå videre. Ja. Vi må jo rett og slett se på noen klipp som alltid, bør ikke det? Jo. Jo, jeg synes det.
Banestorming, skal du gjøre det? Vær kikker i din sak. Ikke tvil, kjør på! Faller litt. Opp igjen. Skal jobbe. Nei. Å nei! Oi, det er så brutalt! Hun er jo dum i huet, for hun kan jo bare dukke eller gå rundt. Ja, idiotisk handling. Ja. Did you like it, Jan? Nei, this is amazing. Exactly what would happen. Ja. She's stupid. Hun er dum, hun er full og dum. Det er dommen. Ja. Er det sånn utringningslag her, tror du? Det har skjedd en damer stormer. Full da. Ja. Full og dum. Ja. Sånn, da har vi stilt diagnoser i dag også, og det er greit. Lars Christian Skårup, han er god i håndballen, og det bør han faktisk fortsette med for håndballekspert Mats Hansen. Ja! Hæ? Det her, jeg tror ikke folk skjønner hvor godt gjort det her er. Fordi, altså, en ting er å trikke, men når du har en vanlig bevegelse, det virker som et skudd. Altså, det er så vanskelig og så effektivt. Dette er, Ida, jeg tror ikke du er konfisert nok til å skjønne hvor godt gjort det her er. Det argumenterer jeg. Du ser hvordan ballen skrur. Jeg ser jo hva som skjer, men står nedi, eller? Sånn er nedi? Men dette ser... Jeg har jo sett det mange ganger når jeg ser på sånn der håndball-VM og sånn. Ja, men da trikker de ofte sånn, da har de armen sin sånn, ikke sant? Da kan keeperen se det, men nå går den vanlig, og så kommer den på slutten. Ja, det er sikkert kjempeimponerende, men jeg synes ikke det er så gøy å se, liksom. Men vet du hva som er imponerende, Ida? Nei! Vi skal ha spalte, må vite. Ja. Vi skal til en av mine favorittbyer, nemlig Manchester, hvor det var et tyveri på gang. Det er to karer som har rana et reisebyrå. Tatt penger, og de må jo flykte derfra. Men så gitt kommer ransutbyttet og forsvinner. Hva gjør man da? Skal man plukke opp eller bare ta vare på det man har? For å si at han prøver å holde casha oppe. Hva er neste steg? Og de vet jo ikke at det er CCTV overalt i denne fjonge byen Manchester. Det er fortsatt adressen, ja. Er dette sant? Dette er jo sånn dum og dummere... Ja, Greater Manchester Police la ut denne videoen. Vi vil ha tak i disse karra. For noe fjols. Ja, det er fjols. Vi fordømmer handlingen, men for noe fjols. Ja, vi fordømmer og fordømmer. Når de gir oss sånne klipp, så er det på en måte... Ba du om ordet nå? Ja. Det var så i sidesynet at det er så... Stille og rolig bare. Veldig høflig med gjester. Ja. Var det så, er det sånn at... akkurat den spalten her, så kunne det være noe som ikke hadde med sport å gjøre, eller hvordan var det greiene her? Det var det var. Det var bare det jeg lurte på. Det er det samme som jeg sa forrige gang, da. Ja. Du har ikke skjønt det enda? Jo, jeg hadde jo tydeligvis det, da. Jeg hadde jo tydeligvis skjønt det. Jeg bare skulle forsikre meg om at det var sant. Har jeg ei nå? Ja. Nei. Nei. Ja. Jeg har det, tror jeg. For det hadde vært liksom... Ja. Oh. Jan? Ja. Yeah, very good, Jan. You don't smell bad. Petter Northug, han er tilbake på skilandslaget, men det er ikke den store snakkisen blant lagkammeratene. Du har jo vært sett på Carina Dahls reality-kjendisen fra TV Norge sin Instagram-konto. Det sto nytypen, det må du utdype. Jeg følger ikke med på sosiale medier, så da slipper jeg heldigvis å svare på det. Jeg tolker det som ekte kjærlighet, da. Det gjør jo det. Og Petter har jo sitt sedvanlige muskelis der, og når han har det gliset der, da er han skummel. Han koser seg på afterski, og det ser vel sånn ut på det bildet her også. Nytypen, kan det lykkes for enten Carina eller Petter? Det er vel noe Petter må lykkes for, kanskje, så nei, det er vanskelig å si det der, ja. Mulig det er et nytt kjendispar opp under overflaten her nå, så... Men det er egentlig litt nytt for meg, da, men de passer jo fint sammen, så jeg går god for det. Erik, I mean Jan. Have you heard about Petter Northug? I know him. I know him. Well, not personally, of course, no. But... That would be cool. That would be so cool if you knew him personally. Yeah. He was coming in here as well. In that shirt and cap. Yeah. Oh. Men... I don't know him well enough to really say anything about that, but... Nei, as far as I know, he's an okay guy. Longboard synes noen er en god aktivitet, men det bør kanskje ikke drives med overalt. For det er jo en kar her som er ute på luftetur. Men det kommer en fare. Det kommer en fare, mine venner. Dette viser seg å ikke være det lureste han har gjort. Oi, oi, oi. Dette er livsfarlig. Kødder du? Det er livsfarlig. Hæ? Det er jo, altså, når du åpenbart ikke er en stengt vei, så må du forvente møtende trafikk. Daniel Flaks at det var en traktor, ikke en... Men... Ja, tog på veien, det hadde vært fort gjort. Men dette er UK. Ja. Traktoren er på feil side av veien. Uff. Vi har venstrekjøring i UK, vet du.
Nå. Traktoren kommer motsatt til høyre. Så det er planlagt? Det er, nei, men traktoren, man står med den skuffa opp og sånn, så den jobber sikkert da. Nei, dette her er planlagt, tenker jeg. Ja, jeg følte jo heller at det... Han visste at den traktoren kom, tenker jeg. Ja, sannsynligvis. Ja. Men hvis han ikke visste det, så hadde det vært traktoren sin feil. Well said from Erik Jan. Yeah. Vi skal til siste del av dette programmet og konseptet Ikke lov å dø. Og nå begynner blodsukkeret å bli lavt. Erik Follestad og Mats Hansen er veldig sultne. Der ja. Kan vi ta samme høle forresten? Nei. Vi kan ikke det. Nei, vi kan ikke ha en til nede her. Nei, vi deler jo fisk selvfølgelig. Det er litt rass hvis man bare... Du har altså tre, så bare... Sorry, Mori. Gustav, du kan få skille. Ja, det har jo ikke en dritt å si, for vi får jo ikke tilbredt den uansett. Nei. Jeg har faen ikke noe bål. Jeg kommer jo faen ikke til å få fisk heller, ikke sant? Helvete, altså. Nå er jeg egentlig bare kjent på å gå og legge meg. Ja. Jon Martin, han er jævlig støgg, han har aldri med på noen ting, han. Går han alltid rundt med den der lua, frakken og skjerfet trøkt oppi det dobbelttaket og... Men Thea som kjøper det til meg. Ja, men du ja. Går med det hver dag. Det er meg. Der er vi, ja. Ja, der er vi, ja. Hallo, ja. Hallo. Erik heter jeg. Ja, hvilken sang skal du synge for oss i dag? I dag blir det... Oi. Hva blir det i dag, da? Ladies and gentlemen. This is Mambo number 5. 1, 2, 3, 4, 5. Everybody. Står du og digger? Ja, vær så god. Please tell me why do birds sing when you're near me? Sing when you're close to me. Tomorrow. Okay. Fantastisk. Det var noen som... Er jeg videre? Nei. Jeg er så underært at jeg klarer ikke å tenke. Kald, sulten, tørst. Ja. Trøtt. Trøtt. Kåt, er du? Nei! Ja, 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 det er mer i vente, Ida. Det er bare å glede seg. Ja, og nå har vi funnet ut hvordan man kan snu han fra å være sur til å bli blid. Det er bare å ikke gi han mat, fordi da plutselig bikker han på et tidspunkt og begynner å gønne noe Mambo number 5 og sånn. Så det tar lang tid. Ja, det tar lang tid, men... Du må stå i det en 7-8 timer først. Ja. Etter hva jeg kan se, så er det verdt det. Hvordan går det med deg, Jon Martin? Nei, altså... Sånn. Av alle ting vi har gjort, og det er fryktelig mye dumt etter, så er det øyeblikket da vår venn fra Nederland her kommer inn det sykeste jeg har vært med på. Ikke bare her, men totalt. Ja, jeg vil bare... Og det tok meg så sykt på senga, og det, at hvor ræva dette programmet har vært. Ja, for det jeg sier. Det er bare, sorry, men... Jeg har ikke klart å levere, jeg har ikke klart å fokusere etter det her. Det er det ingen som har. Jan, I have to say thank you very much. When will we see you play for Herenfen? When can we come as VIPs? Your fans. And, I hope soon. I hope soon. We will be there for your first game. Mm. We can say that. Yeah. Definitely. That's good. Yeah. That's good. Jan, we love you. Thank you so much. I love you guys too. Aww. Oh, thank you. It's been my pleasure. Hansen, nye lodder i neste uke. Ja, det vil jeg ønske å følge opp. Det er din tur nå. Ja. Lykke til, Ida Fladen. Ja. Tusen takk for at du har sett på Sportsklubben. Vi ses igjen om en uke.